Så har ikke jeg samsnakket med Trond i dag, men jeg mener å huske på det at jeg utfordret Trond på å gi noen betraktninger fra det nye inntektssystemet som ble varslet, eller nytt og nytt da. Det kom en, jeg vil kalle det 2.0-versjon på fredagen. Og det er klart vært litt knapp tid til å sette seg litt inn i hva den versjonen der inneholder. Så jeg foreslår først at vi får en litt, skal vi kalle det, høytenkning fra rådmannen på det grunnlaget, før jeg tar mer innledning og vi tar debatt. Vær så god. Ja, ordfører. Jeg skal prøve å gjøre en vurdering på denne avtalen som kom like før helga. Avtalen mellom Høyre, Fremskrittspartiet og Venstre, som da er blitt enige om noen momenter i det kommende inntektssystemet som skal innføres fra og med neste år, 2017. Og hvis dere husker tilbake til når vi omtalt skissa til inntektssystem som kom her rett før jul, så sa jeg at for overalla sin del så vurderte vi at det ville bli reduserte inntekter med mellom 3 og ca. 8 millioner kroner. Det at vi ser at det er et sånn mellom 3 og 8, det er på grunn av at det var lagt frem 3 ulike alternativer med avstander i det ene kriteriet. Avstand til 5000 innbyggere. Så utslaget for overalla, som for de andre kommunene, blir avhengig av om den grensa settes kort, eller om det settes middels, eller settes langt. Og det er det første som står omtalt nå i det her avtalen mellom de tre partiene. Og det kalles strukturkriteriet, altså det som måler da, gjennomsnittlig avstand til 5000 personer. Og for overalla sin del så er det 12,2 kilometer i gjennomsnitt avstand til 5000 personer. For Høylandet for eksempel så er det, jeg tror det er 26. For Namsos er det 4-5 kilometer, noe sånt. Og det de har kommet frem til nå, det handler om å fastsette bottentilskuddet på en måte som hver enkelt kommune skal få. Det kalles basistilskuddet. Basistilskuddet er per i dag på 13,2 millioner kroner. Og i det nye inntektssystemet så skal dere graderes ut fra avstand. Men i forrige versjon så sa de at hele de 13,2 millionene skal graderes ut fra avstand. Nå sier de at det er halvparten. Altså 6,6 millioner skal ligge i bottene som et likt tilskudd til hver kommune, og så skal den øvrige halvdelen graderes etter denne avstanden. Og så har de også sagt at det er den lengste grenseverdien på avstand som nå skal brukes. Det er 25,4 kilometer som skal brukes som utgangspunkt. Så de som har mer enn 25,4 kilometer i gjennomsnittlig avstand til 5000 personer, de skal få beholde full pott. De som har kortere avstand, de skal få mindre penger. Og for overalla så innebærer dere at våres anslag tidligere, da, det er sånn som det står i avtalen, og jeg må på en måte bare forholde meg til sånn som det er beskrevet i avtalen. Det skal komme ut noen konkrete beregninger etter hvert, men de er ikke tilgjengelige inn, så vi må bare forstå det som står der. Og det skal forstås sånn, står det, at både tap og gevinst vil halveres for alle kommuner med denne modellen sammenlignet med den forrige. Så når vi i forrige modell lå mellom, på den delen av inntektssystemet, mellom 1 og i overkant av 5 millioner i reduserte inntekter, så er det nå konkretisert, og vi opererer med ca. 2,8 millioner kroner i reduserte inntekter. På den delen. Men det er jo ikke hele historien. Så hvis dere noterer 2,8.1, det blir sannsynligvis da inntektsnedgang neste år. Og da er vi ferdig med strukturdelen av det. Så går vi over på det som går på kostnadsnøklene. Det inntektssystemet er jo komplisert. Det er ikke mange som skjønner det, men det handler jo om å fordele inntektene mellom kommunene. Og der inne ligger det en rekke sånne brytere med verdier som kan skrus opp eller ned.
Og en av de verdiene som de justerte ned i forrige utgave, det gikk på kriterier for psykisk utviklingshemma i denne kostnadsnøkkelen for pleie og omsorg. Og for våres del så innebar det en inntektsreduksjon på ca. 1,3 millioner i året i den forrige versjonen. Nå ser de at de skal opprettholde det kriteriet sånn som det har vært. Det tolker jeg da sånn at da får vi beholde de 1,3 millionene ca. Så det er borte likere, sånn sett. Så ser de litt om noe annet kostnadsnøkler og barnehage. Det skal være som før. De sier at de skal utrede nærmere om de skal vurdere å ta inn kommunale veier som et eget kriterium. Men det skal de vurdere først neste år. Så det vet vi ikke noe mer om. Skal vi se. Ja, ellers er det omtrent som i forslaget. Så når vi har gjort unna to bolker nå, da, så er vi på... Og det er egentlig de to bolkene som betyr noe for overalla. Så summerer dere der, så er min konklusjon nå at vi er cirka på i overkant av 4 millioner i inntektsreduksjon fra og med neste år. En stand mellom 4 og 5 da, for å være litt rundere. Dere får vi ikke vite mer eksakt før vi kommer litt lenger ut i løpet. Så er det noen andre biter også som ikke bare berører oss, men som berører andre kommuner. Det går på det her regionalpolitiske tilskuddene som en egen bolk. Der er det jo blant annet kommuner som er under 3200 innbyggere, som i dag har et småkommunetilskudd på 5,5 millioner. Der er det skissert en annen modell, som for de kommunene kan gi noe av inntektsreduksjon. Men det berører ikke overalla. Så det er ikke noe der som jeg ser berører overalla. Så for våre steder så er det ikke noe endring på det. Men det vil kunne være negativt for noen nabokommuner til oss som er under 3002. I tillegg så skal det innføres en ny tilskuddsordning, som det står, som vil omfatte mellomstore kommuner som slår seg i lag, og som da skal utgjøre et sterkere tyngdepunkt i sin region. Det står at ordningen må også omfatte kommuner som blir fra 9 til 10 000 innbyggere etter sammenslåing. Og de satte av i neste års budsjett 100 millioner til en sånn ordning. Og de skal komme tilbake til kriterier og fordeling og sånt på det. Så det vet vi ikke noe mer om. Og det kan jo selvsagt da berøre, ikke for overalla alene, men det kan berøre det her alternativet med sammenslåing i Midt-Namdalen. Det kan da hende at det kommer noe tilskuddsordning som gjør at han får noe økte inntekter i det alternativet. Men det er ikke mulig per noe å si noe om hva det kan bety i så fall. Så sier avtalen også at storbytilskuddet skal bli videreført. Og storbyene, det er jo ikke så mange av dem. Det er nå Oslo, Stavanger, Bergen, Trondheim. Jeg tror det er de der. Og det ble stilt spørsmål med det etter forrige forslag på inntektssystemet på grunn av at det som skjer når små kommuner skal få mindre penger i inntektssystemet, så skal jo de pengene gå til noen andre kommuner, og det er jo de største som da etter innbyggertall får mest. Så de store byene fikk jo til dels flere hundre millioner i økte inntekter i det forrige forslaget, og dermed så ble det stilt spørsmål ved om det er behov for å ha en egen storbytilskuddsordning. Men det har de her da, i denne avtalen her, konkludert med at den skal beholdes. De nevner også i forhold til storbytilskuddet, som det er jo ikke interessant for oss, men det er jo interessant for oss å registrere hva som skjer med andre deler av landet. De skal blant annet vurdere å styrke storbyer som særlig rammes av oljeprisfall og omstilling av økonomien, herunder Stavanger og Bergen. Så er det noe mindre tilskuddsordning på infrastruktur som de sier at de skal øke noe pott på til neste år. Og så snakkes det litt om det her med skatt og skatteandel og utjevning av skattenivå mellom kommunene. Det står at det videreføres på dagens nivå, men de kan vurdere å øke skatteandelen og dermed redusere utjevningen. Det betyr at kommuner som har høye skatteinntekter kan få beholde mer av det,
Mens kommuner med svake skatteinntekter sånn relativt sett i landet, vil da kunne risikere å få mindre andel av samlet skatteinntekter. Og dere i seg selv er jo ikke noe sånn plussignal for overalla sin del, og for så vidt de fleste kommunene i Nord-Trøndelag, som veldig mange kommuner er langt under landsnittet. Det snakkes om noen pilotkommuner som eventuelt kan få utvidet oppgaver. Avtalepartnerne er enige om å innføre en forsøksordning hvor nye sammenslåtte kommuner og eksisterende kommuner som eventuelt er stor nok, de kan søke om å få utvidet ansvar for enkelte oppgaver i NAV, står det. Det står ikke hva det slags oppgaver kan være, eller hvordan det skal gjøres, men de skal komme tilbake eventuelt med noen kriterier for en sånn ordning. Og det siste punktet er at de er enige om å prøve å legge til rette for at større kompetansemiljø kan bygges i hele landet, og egentlig at statlige arbeidsplasser da kan lokaliseres andre plasser enn i Oslo. Det skal komme en plan om det innen utgangen av året. Det er det vi vet per nå. Takk. Ja, takk.